Her er vi da aller siste. Jeg sa jeg var hjemme hos deg. Nå har vi bygd under på, lagt ut på litt anti-drag system. Under the boat, sånn at den ikke klistrer seg ned og suger seg fast. Det er det de gjør på highspeed-båtene. Og nå er vi spente på om dette her virkelig vil gjøre det store. Hva er forskjell på en blondine og en mygg? Forskjellen? Altså begge to suger jo. Gjør de ikke det? Jo. Så det er ikke forskjellen? Det er ikke forskjellen, nei. Det er bare som er forskjellen. Blondina... Byggen slutter å suge når du slår. Ja, det er sant. Det er sånn kule. Han ligger litt dypt denne. Ja, han gjør det. Han legger seg ikke oppå. Nei, må ta det bak. Ja, det går litt fort med. Ja, det må jeg ha. Den batteren, så den klarer ikke lenge seg på, men den tynger. Ja, fortsatt. Ja, det er for tungt. Nei, det er kraftig for meg. Ja, det går jo på en måte litt bra. Det er kreftene som presser ned. Du ser han kommer opp. Se nå. Og til mer. Du ser han kommer opp, og så blir han presset ned. Gresskunden er klar. Det går jo helt greit, da. Bare skylder jeg når jeg kommer hjem. Å, mye aksjonsjon på. Ja, sinnssykt hissig. Det går jo bra også. Kan vi si at det er improvements? Det er ganske den. Det er brukt da. Det er en båt som er så hissig. Sykt! Det er vittig. Det er jo... Det er en kenguru.